Velkommen skal du være til et nytt program. Jeg heter Håkon Sengsvold, og jeg er leder her på Israel-kanalen. I dag så har jeg med meg Per Antonsen fra Senter mot antisemitisme. Velkommen tilbake igjen til Israel-kanalen, Per. Tusen takk. Sist du var i studio med oss, så var den boka deres ganske fersk, Prosessen mot Israel. Ja. Hvordan har responsen på den vært? Den har vært veldig god. Vi trykket den opp i 2000 eksemplarer, og nå er de aller fleste gått. De er solgt eller delt ut til, skal vi kalle det, trengende debattanter og politikere, byråkrater, som vi mener har behov for slik informasjon. Så den har vært en suksess. Av respons og sånn, hvordan har den blitt mottatt? Veldig godt blant dem som seriøst engasjerer seg i disse spørsmålene, og med dyp taushet fra dem som kanskje burde engasjere seg mer. Men det er akkurat slik vi forventet det. Har det vært noen kritikk mot innholdet? Nei. Nei, det er det ingen som har tatt sjansen på. Vi vil naturligvis se frem til om noen tok sjansen på å kritisere noe av dette, fordi vi har veldig gode argumenter for det vi mener om dette. Nå har vi beveget oss inn i et nytt år, 2021. Er det ellers noe nytt fra SMA? Nei, du vet, SMA er ikke et nyhetsorgan. Vi kommenterer og analyserer og forklarer ting. Vi utgir jo dette tidsskriftet vårt hvert kvartal. Nå er det et nytt som kommer cirka ved påsketider. Og så utgir vi slike dokumenter som analyserer realitetene bak dette skriftet fra denne gruppen i Haag, som er faglig svært god. Dette er det vi arbeider med. Vi har ikke kapasitet til å være en nyhetsformidler. Det er mer en oppgave som for eksempel MIF har. De har ressurser til det. Men vi holder oss i bakgrunnen, analyserer og forklarer ting. Og vi utgir jo naturligvis hver uke en kommentarartikkel, en lederartikkel på nettsiden vår, som vi også sender ut på e-post til mange tusen. Mm. Så vi følger med og har en forklarende, analyserende funksjon, mer enn en nyhetsorgan. Ja, for ofte så får man litt bakgrunnsstoff til det som skjer. Ja. Jeg leser disse fredagsmailene som kommer, og mye av det er jo veldig interessant da, og på en måte med linker som man kan få og sette seg faktisk inn i komplekse problemstillinger på en bra måte. Ja, poenget vårt er at vi supplerer de norske mediene. Vi synes ikke de norske mediene er gode når det gjelder å forklare og analysere det som foregår i internasjonal politikk. De utelater mye, og folk blir i villrede. Dermed så får informasjonen fra for eksempel NRK, NTB, TV 2, får et preg av å være ensidig propaganda, mer enn saklig informasjonsutvikling. Så vi forsøker å kompensere det med å utgi denne tilleggsinformasjonen som forklarer bakgrunnen. Ja. På senere tid så har eller for å si sånn, den boka deres, den del omhandler jo veldig mye av det som skjer i Haag. Ja. Og vi har altså den internasjonale domstolen, ICJ. Ja. Og så har vi den internasjonale straffedomstolen, ICC. Ja. Det er to begreper som kanskje ikke alle helt forstår forskjellen på. Kan du forklare litt om det? Ja, veldig enkelt. Den internasjonale domstolen i Haag, den har jo eksistert nesten tilbake til forrige verdenskrig. Den er jo snart 100 år gammel. Det er en solid institusjon i
som er et viktig organ innenfor den folkerettslige utviklingen. I etterkrigstiden så dukket der opp et behov for å ta seg av disse spørsmålene om krigsforbrytelser og forbrytelser mot menneskeheten. Dette som hadde vært pådømt under krigsforbrytelsesdomstolen i Nürnberg, men som ikke hadde et permanent organ hvor man kunne ta opp slike saker. Så da utviklet det seg et behov og en idé om å opprette en internasjonal straffedomstol ved siden av den internasjonale folkerettsdomstolen. Israel var faktisk en av pådriverne for å få opprettet straffedomstolen allerede på 50-tallet. Slik politikken utviklet seg internasjonalt, så ble det ikke aktuelt for Israel å slutte seg til det som da til slutt ble den internasjonale straffedomstolen. Hvorfor ikke? Man var misfornøyd med slik som vedtektene var formulert, og i mellomtiden så hadde det jo skjedd en del utvikling, spesielt i forholdet mellom Israel og naboene, som gjorde at Israel var kommet i en svært politisk utsatt stilling. De var under angrep, ikke bare militært, men også diplomatisk og politisk. Og de var selvfølgelig redde for at hvis de sluttet seg til den internasjonale straffedomstolen, så kunne de selv risikere å bli offer for dens aksjoner, fordi den var åpenbart politisert. Mm. Vi ser i dag at denne straffedomstolen er sterkt politisert, og den er dominert av det som til enhver tid utgjør flertallet i FN. Det vil si den arabiske verden og den tredje verden, den tidligere grupperingen som var tilsluttet Sovjetunionen i FN. Og denne radikale gruppen, de dominerer på mange måter, ikke bare FN, men også virksomheten i den internasjonale straffedomstolen. Så hverken Israel eller USA har sluttet seg til. Det har for eksempel heller ikke Kina gjort. Så det er mange av disse stormaktene som er begynt å frykte dette organet, at de kunne selv bli angrepet. Ja, vi snakker altså om de som etterforsker krigsforbrytelser, for eksempel i tidligere Jugoslavia også. Ja, for eksempel. Ja. Og det er flere slike saker som de på en måte med rette bør rette søkelyset på, men hvor en del makter, stormakter og land av litt tvilsom karakter er betenkt over mulighetene for å bli angrepet selv. Ja. Ja, for tanken med FN, grunntanken med FN var jo egentlig godt, at man skulle liksom være med og bidra til fred og et positivt samhold mellom nasjonene. Og så ser vi jo at det er blitt en politisk kamparena, som du sa. Ja, det ble det ganske tidlig, og det var i den tiden da internasjonal politikk i stor grad dreide seg om en avskygning av øst-vest-konflikten, hvor du hadde Sovjetunionen og deres allierte, og på den andre siden hadde man USA, NATO og deres allierte. Så det var en sterk polarisering av FN allerede i deres første år. Og denne polariseringen ble jo bare større og større
eftersom öst-väst-konflikten utvecklat sig. Och mycket av den konflikten utspann sig ju i Mellanöstern. Det var arabstaterna stöttet av Sovjetunionen och så var det Israel och någon andra stöttet av USA och västen. Och den polariseringen den ser vi faktiskt existerar framdeles. Men heldigvis de sista åren, speciellt sista året, så har vi sett en uppmjukning av den polariseringen i Mellanöstern. Vi har fått disse välkända fredsavtalen mellan någon arabiska land och Israel och en utveckling som bär bud om något annat än den gamla fastlåsta öst-väst-konflikten. Ja, det är väldigt intressant. Nu snackar om ICC eller International Criminal Court som det heter på engelsk då. Ja. Straffedomstolen. Rätt på fredag rätt för sabbaten faktiskt så vetok de to mot en på ett grundlag på att se på Palestina som en egen stat. Och det medför alltså att de också får då jurisdiktion på de så kallade ockuperade områdena för ger de alltså Palestina då rätt till Gaza, Judea, Samaria och Östjerusalem. Vad betyder detta för Israel? För Israel betyder det bara att de får ett fortsatt politiskt problem med den gamla splittelsen. Den fortsätter. De hade ju hoppet på att man nu skulle vara färdig med konflikten och komma över i en fredsprocess. Vi hade ju Oslo-avtalen för 25-30 år sedan, hvor man fick igång en process med förhandlingar mellan PLO och Israel om ett begränsat lokalt arabiskt självstyre. Detta var väl lyckat en stund, men så visste det sig att den processen strandet, terrorn fortsatte och Oslo fredsprocessen den kom inte vidare. Egentligen havererade den fullständigt. Men det lokala självstyre som var etablerat i de självstyrte områdena, det fortsatte och det existerar framdeles. Så gick Abbas och hans folk till FN och till världssamfundet och bad om anerkännelse som en stat. De fick inte medlemskap som stat i FN, men de fick en observatörstatus som de brukar till diplomatisk verksamhet. Men i många land så blev det fattet vedtak om att man ville anerkänna Palestina, som det kallades, som en egen stat. Och detta har de utnyttjat politiskt. Och på det grundlaget så har de sökt tillslutning till en räcke internationella konventioner och medlemskap i organisationer. Och däribland tillslutning till den internationella straffedomstolen som då har accepterat dem som medlem till trots för att vedtäkterna där säger att det är bara stater som kan vara medlem. Alltså de har på en måte anerkänt Palestina som stat utan att Palestina är det. Och det är på det grundlaget att denna förundersökelsesavdelningen i straffdomstolen har accepterat att man kan resa granskning av Israels krigsförbrytelser och ockupationspolitik och vad de kallar det. Netanyahu, han gick ju det första han gjorde efter sabbaten. Det var faktiskt att gå väldigt hårt ut mot den avgörelsen. Vi ska se en kort liten snutt
og hva han hadde å si, så følg med på dette. When the ICC investigates Israel for fake war crimes, this is pure anti-Semitism. The court established to prevent atrocities like the Nazi Holocaust against the Jewish people is now targeting the one state of the Jewish people. First, it outrageously claims that when Jews live in our homeland, this is a war crime. Second, it claims that when democratic Israel defends itself against terrorists who murder our children, rocket our cities, we're committing another war crime. Yet the ICC refuses to investigate brutal dictatorships like Iran and Syria, who commit horrific atrocities almost daily. As Prime Minister of Israel, I assure you, we will fight this perversion of justice with all our might. Ja, Netanyahu, han kalte dette her for ren antisemitisme. Hva tenker du om det? Ja, politikken er antisemittisk. Fordi dette er en diskriminering, en forskjellsbehandling som utelukkende retter seg mot Israel, den jødiske staten. Det er mange stater i verden som man kunne rette oppmerksomheten mot dersom man ville undersøke om der foreligger krigsforbrytelser eller andre straffbare forhold som burde påtales. Men man gjør ikke det, man retter kun oppmerksomheten mot Israel. Israel er ikke tilsluttet ICC. Derfor skal Israel etter forskriftene ikke kunne behandles av den domstolen. Det samme gjelder USA, hvor denne domstolen har opprettet sak for å undersøke påståtte krigsforbrytelser i Afghanistan. Heller ikke Kina er tilsluttet den. Og der har de vedtatt at nei, Kina skal vi ikke undersøke, fordi Kina er ikke tilsluttet. Dette viser at det er en politisk slagside rettet mot USA og Israel, som ikke rettes mot andre stater som kanskje i større grad burde undersøkes når det gjelder menneskerettigheter og krigsforbrytelser. Så Netanyahu har helt rett. Dette er et antisemittisk utspill som retter seg mot den jødiske staten. Det er bare å slå fast. Ja. Hvis vi ser på, vi har jo snakket om lawfare, altså man bruker lovverket i en politisk krigføring, om man skal si det sånn, da, mot Israel. En advokat i Israel, Nisana Darshan Leitner, som vi har hatt med som gjest på Israel-kanalen tidligere, som også er godt kjent blant mange nordmenn og har besøkt Norge en rekke ganger. Hun leder organisasjonen som heter Shorat Hadin, og hun sier i en kommentar på Facebook at de har advart mot denne her utviklingen i 5 år, for de så hva som ville komme da de skrev under disse Roma-vedtektene. Og hun sier at Haag-domstolens avgjørelse i denne saken er en rasistisk beslutning som skjender blodet til tusenvis av israelske terroroffere myrdet av palestinsk terrorisme. Vil du karakterisere dette her som rasisme også? Ja, dette er helt åpenbart. Og det er ikke bare hun som har protestert og innlevert klage på dette. Også denne organisasjonen som vi samarbeider med i Haag har gjort dette. Saken har pågått i mange år, men det har da ikke hjulpet. Av politiske grunner så har presidenten for ICC, altså Bensouda, besluttet med støtte i denne forundersøkelseskomiteen sin om at det skal gjennomføres en slik etterforskning av påståtte israelske krigsforbrytelser i Judea og Samaria. Vi vet alle at dette her er absurd, og dette her kommer egentlig ikke til å skje. Det som kommer til å skje er at man koker opp de samme gamle påstandene,
og at man får en, eventuelt en rapport eller en dom basert på disse gamle påstandene. Dette kommer ikke til å ha noen realpolitisk betydning. Det kommer til å inngå i dette klagekoret som man har internasjonalt, rettet mot Israel, og som gjør at konflikten som man nå hadde håpet skulle dempe seg med fredsavtaler, at den kommer til å videreføres og fortsettes. Men det juridiske grunnlaget finnes ikke, og det er ikke noe annet å kalle det enn øvelser i antisemitisme. Hvis vi ser mer på hva Nitz Anderson Leitner og Shura Tadin sier, da. Israel, sier hun, som stat vil ikke gi legitimitet til ICC, ja. Så de kommer ikke til å svare på noen henvendelser derfra, kan det se ut som. Ja. Mens Shura Tadin, som er da, en NGO i Israel, ja. De har altså forberedt en rekke saker hvor de da kommer til å gi bevis på palestinsk terrorisme og krigsforbrytelser til denne domstolen. Ja. Hva tenker du om eventuelt et utfall av disse bevisene som de da kan legge opp? Altså, tiltaket, det som hun og organisasjonen gjør, er jo glimrende. Dette burde flere engasjere seg i. Når det gjelder utfallet av det, er det fryktelig vanskelig å spå. Husk at det, blant de statene som er tilsluttet ICC, så finner man en god del stater som fremdeles ikke har noe særlig godt forhold til Israel. Og at de er villige til å kjøpe slike argumenter derfra, påstander om krigsforbrytelser, ja, det må vi ikke overraskes over. Men dette betyr bare at hele operasjonen til ICC og disse statene går på å holde ved like den gamle konflikten rettet mot Israel. Men det skjer i en situasjon hvor stadig flere land på den arabiske siden er kommet til erkjennelse at dette er galt, og dette vil de ha slutt på. Vi ser det jo i de fredsavtalene som vi enda kan vente at det kommer flere av. Og vi ser det i den holdningen den arabiske liga har inntatt til PLO og det palestinske regimet, som er begynt å bli ganske kritisk. Abbas forsøkte jo å få den arabiske liga til å støtte seg i motstanden mot fredsavtalene. Det greide han ikke. Den arabiske liga er tvert imot i favør av fredsavtalene. Og det borger for at det der kan komme flere. Nå har vi fått en liten joker inn i dette spillet i og med at president Trump ikke ble gjenvalgt, men at vi har fått en ny administrasjon. Mm. Og hva den kommer til å mene om dette, det gjenstår i en viss grad å se. Ja, det blir ganske spennende. Ja, men der er ting som har skjedd i Midtøsten siste året som ikke lar seg reversere. Mm. Men det kan vi jo komme tilbake til i en annen sammenheng. Ja, jeg bare tenkte, når tiden vår den går mot sin avslutning for dette programmet, men jeg bare tenkte jeg skulle avslutte med at Nitz Anderson Leitner, hun sier jo da at enten, altså ved deres søksmål mot palestinsk terror da, hos ICC, ja. Så enten så vil sannheten seire, og PAs taktikk vil bli vendt mot dem, ja. Eller også så vil ICCs partiskhet bli avslørt. Mm-hmm. Hva tenker du kort om det? Ja, jeg tenker begge deler. Det er helt klart at det ICC, det dumme de har gjort, er jo å eksponere seg selv i denne konflikten.
fordi oppmerksomhet, internasjonal oppmerksomhet, rettes nå mot ICC og deres partiskhet. Og de kan ikke forhindre at de avsløres som partiske i en konflikt. Det er uheldig for ICC. Det er uheldig for verdenssamfunnet, fordi at egentlig så hadde vi bruk for ICC, men ikke som part i en konflikt. Vi har bruk for den som en uavhengig domstol som kunne påtale krigsforbrytelser og brudd på menneskerettigheter rundt omkring i verden, for det er det et stort behov for. Det de har gjort er i stedet å engasjere seg i konflikten mellom PLO og Israel. Det er svært uheldig. Troverdighet er jo et nøkkelord her. Ja. Da vil jeg bare si tusen takk for at du har vært med oss i dette programmet, Per, og så får vi bare fortsette samtalen i et annet program senere. Det skal vi. Tusen takk. Og til dere seere så vil jeg si tusen takk for at dere fulgte oss gjennom programmet, og på gjensyn igjen neste uke. Tusen takk for nå.